Nei, Mikkelsen. Han må ha noe Karten, da. Karten? Ja. Ja, ja. Ta semien, da. Hvorfor er det ikke etappekonkurranse der? Jeg er klart å dra på meg lyskestrekk. Og så begynner han å si at han gidder ikke å gå over eller vinne på grunn av at jeg har fått skade. Sportslig av meg. Da kjører vi dette løpet. Jeg er fantastisk sportslig som er gående på det her, for jeg ønsker ikke å gå videre på en skade av spiller. Når jeg vinner, så vinner jeg fordi jeg er best. Ikke fordi at det er skade i bildet. Den er nærmere. Det var jo så lett. Jeg taper på sportslighet, men det kan jeg leve med.